voksenlivet. Så kunne jeg i hvert fall lukket meg ute fra det forferdelige maset. Voksenlivet inkluderer syke barn. Barn blir syke alltid når det ikke passer seg sånn. Jeg var syk onsdag, torsdag, fredag, som var. Jeg blir frisk mot lørdag. Sønnen min blir syk på lørdag. Så da sover han ikke hele natten mandag. Og siden vi bor på 30 kvadrat, når han er våken fra 11 til 3 på natta, så er vi alle våkne fra 11 til 3. Det har ikke så veldig mye å si om man skal på jobb dagen etterpå, fordi det er ikke sånn, ja, men da sover du da, og så tar jeg natta. Fordi når man bor så langt fra hverandre, med barneseng her og vår seng der, så våkner alle da. Så da våkner alle, selv om mannen min skulle være hjemme fordi han skulle være hjemme med sykt barn denne gangen, og jeg kunne sove. Det går ikke an å sove da, når det kommer liksom, mamma, vann, mamma, teppe, pappa, på do, pappa, aua, kom og blåse. Ja, det er veldig mange gode grunner til at vi må stå på senga da for å hjelpe han når han er syk. Så det følger med voksenlivet. Og da er det ikke anbefalt å ha 30 kvadrat uten et rom du kan lukke. Hadde vi hatt ett ekstra rom, så hadde det vært veldig mye lettere, for da kunne man på en måte... Jeg kunne for eksempel gått og lagt meg på sofaen, da. Og så kunne de vært på et soverom, så kunne jeg i hvert fall lukket meg ute fra det forferdelige maset fra alle kanter. Og vet du hva? Når barn blir sure og maser i 4 timer om natta, og alle egentlig har lyst til å legge seg og sove, så er det ikke som om det er så veldig god stemning. Du sitter ikke 4 timer oppe om natta bare, oh yeah, la oss se på en film. Nei, det er ikke god stemning, og man prøver så godt man kan å ikke banne og sverte innvendig, eller slå en vegg. Fordi man er så trøtt, og man er så sliten, og man prøver å forklare dette barnet. Nå må du sove. Det går ikke. Så, det er en del av voksenlivet. Syke barn som maser på utilpassende tider av døgnet.